Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en kjempegammel video. Dere vet jo at your girl her er så single som det går an å få det, tror jeg. Man er jo litt lei da. Så det som skjer da, så er jo at man setter seg ned på Tinder, ikke sant? Så sitter man sånn og sveiper. Og det som er litt gøy er sånn, hver gang jeg sveiper med venner, så sier han sånn, åh. Det er bare tidsfordriv, og de bare, ja, enig. Nå hadde vet at ikke det er tidsfordriv for meg. Jeg har jo potensielt vært på sånn småhunting etter en kjæreste. Og så kommer jeg perioder hvor jeg tenker sånn, I don't need a man. Men så egentlig så gjør jeg det. Jeg merker det meg selv at jeg trives best med en kjæreste. Fordi en kjæreste er en person som både drar det beste og det verste ut av meg. Sånn at det er litt sånn, man må finne balansen, ikke sant? Men det er jo ikke det vi skal snakke om. Vi skal snakke om Tinder, for som dere ser i titelen av videoen, så skal jeg lese opp merkelige Tinder-bio. Det er jo ufattelig mange mennesker som finnes på Tinder. Og jo flere mennesker, jo flere rare mennesker, og jo flere rare mennesker, jo morsommere bioer blir det da. Jeg har gjennom noen uker nå funnet en del Tinder-bioer jeg synes er litt utenom det vanlige. Jeg er veldig glad i når mennesker er litt ekstra weird, men så weird som det her. Leter etter ei som kan hjelpe meg å gjemme et lik. Den her synes jeg var veldig morsom, fordi det her er jo et kjempebra conversation starter. Åh, jeg kan hjelpe deg, jeg vil gjemme lik. Oi, hvem har du drept? Altså, det er en morsom icebreaker da, med mindre man er politi, og så blir det litt sånn. Ny leilighet trenger ei som kan interiørdesign. Den synes jeg også var litt morsom, fordi det er veldig mange av de der som er sånn, åh, jeg trenger noen å trene med, åh, jeg trenger noen til å dra på ferie med. Det er ingen som sier sånn, hei, I need a girlfriend. Is it you? Alle må ha liksom en grunn da. Men det kan jo være det at trenger ei som, ikke sant? Altså, det er et pluss om du har en bra person dette år liksom. Eier hus, bilforretning og bikkje er egentlig bare her for å finne ei som vil klippe plenen min på lørdager. Og hvilken plen er det snakk om? Er det snakk om den i magen, eller det som er under magen? Wow! Styggere i virkeligheten. Det er det jeg også pleier å si. Hvis en fyr sier at jeg er fin, så sier jeg enten at det er sånn, tro meg, jeg er styggere i virkeligheten, eller at jeg bare er heldig på bilder. Fordi self-esteem! Det er det jo ingen som liker. Swipe til høyre for spennende og eksotiske skuffelser. Jeg angrer litt på at jeg ikke swipet til høyre. Det skulle jeg gjort. Men hva som er spennende og eksotisk, men samtidig skuffende? Det må jo være en slags naturkatastrofe da. Hvorfor har bildet det på Tinder? Faen, jeg skulle ha swipet høyre. Dersom du kun liker asfalt, glam, shopping og champagne, så takker jeg nei. Det er ikke noe sånn her, liker du en av de delene her? Det er liksom dersom du kun liker. Hvem er det som har akkurat de fire interessene? Liker asfalt? Hva mener du med det? Er det liksom et hint til de jentene som står og ser ned i asfalt når de tar bildene av seg selv? Sånn at det ser ut som at de har mistet noe de er på leting etter. Jeg liker ikke asfalt. Har ikke noe spesielt for mening om det egentlig. Glam er jo... Altså jeg er ikke kun opptatt av glam. Det er jo gøy å glemme seg opp litt av og til. Shopping er jo chill, men ikke... Ja. Og champagne er jeg ikke noe glad i. Det hadde jeg vært en perfekt match for han her da. Eier du minst ett Adidas-flagg? Minst én tatuering? Eller i hvert fall har tanken på å skaffe deg en, og du har humor, så kan dette bli en kjærlighetshistorie. Jeg eier det, ja. Og han her var jo kjekk, da. Jeg er tydeligvis skikkelig viktig med lengde, så jeg er ca. 1,89, uten høyhjertesko. Leter du etter noen som har skjegg som Opie i Sons of Anarchy? Det har ikke jeg sett, så er det nå. Så har du funnet feil. Dårlig jævla skjeggvekst her borte. Matchevis. Det er altså en veldig typisk greie har jeg sett går igjen. Det er sånn, åh, jeg finner deg så sykt attraktiv hvis du skriver først. Er det fordi at du ikke tør å skrive selv? Ja, selvfølgelig liker jo at en annen skriver først, men hvorfor skal jeg skrive det? Det er jo teit. Det er kun en igjen av denne varen. Frakt er inkludert, næring selges separat. Same. Det er kun en igjen av denne varen. Det skjønner jeg egentlig ikke, for den varen var ikke så jævlig bra. Her er uheldig. Strykefri, kan vaskes på 30-90 grader, og falmer ikke i fargen så lenge du bretter meg pent sammen, slash henger meg opp etter bruk. Kan bruke til alt fra arm candy på 17. mai, diverse bursdager og housewarming, familieselskap, rød løper på Slottsfjell om sommeren, og som varmeapparat på fjell om vinteren. Får jeg deg ikke til å le, er det du som har dårlig humor. Dette høres ut som noe jeg kunne skrevet. Sånn super nerd humor. Strykefri. Jeg er strykefri. Ingen brett på meg. Digg med noe som kan brukes flere ganger og til forskjellige ting, selvfølgelig. Det man har brukt mannfolk til før er jo noe så viktig duger i, så det er jo liksom kult at det kan være noe mer da. At det finnes noe mer de kan tilby.
Bare ett stykke kjøtt, ikke egnet for langtidslagring, bør spises før jeg går ut på dato. Litt havsalt og rosmarin gjør susen. Se forpakning. Her er det et bilde av ansiktet hans, liksom inni en sånn, sånn som kjøtt ligger i da. Så det jeg tror han vil fram til her, at han ikke vil ha et forhold. For det er bare et stykke kjøtt, og det er ikke egnet for langtidslagring. Mitt drømmeforhold er med en dame som elsker å ha sex med andre menn. Og at du er klar for Tomorrowland 2020. Det er veldig viktig med å ha sex med andre menn. Og du må være klar for festivalen neste sommer. Woho! Ønsker ikke et A4-forhold. Nei, sier du det? Hei! Alltid hyggelig når man hilser pent. Har to ting å tilby damene. En er kjærlighet. Veldig mye kjærlighet. 2 er over gjennomsnitt for de som er interessert i den type forhold. Og jeg husker jeg holdt på å døve av latter når jeg leste her. Noe så grusomt kleint å si åh, åh. Og han så jo ikke akkurat 10 av 10 ut da, kan man jo si. For min smak da, selvfølgelig, han kan jo passe andre. Når jeg var liten fikk jeg beskjed om å ikke dra jenter i håret. Rart hvordan ting forandrer seg med tiden. Den her har jeg sett så mange ganger, men det er faen meg sant. Det er dritgøy. Ja, bra. På leting etter søvn, mental helse og isbilen. Og det her er som meg. Jenter slash damer med caps er som sokker i sandalene. Jeg går med sokker i sandalene, så tenker jeg at det er greit. Da gjør det ingenting for meg å falle under den kategorien. På Kiwi er jeg kjent som han fyren som kun kjøper middag for én. Det er litt leit, egentlig. Det er jo litt vondt å kjøpe det, da. Men da kan man jo kjøpe to, og så kan man fryse ned den ene. Sånn at de rundt deg tror at du kjøper middag til deg og din partner. Det går jo an. Gutter med humor er det beste jeg vet. Med bra humor derimot, da. I got all my looks from my father, mostly just a look of disappointment. Og jeg synes den var kjempemorsom. Å gud, jeg får tårer i øynene, den var veldig morsom. Noen ganger så ser jeg jenter skrive på profilen sin Must love animals. Forstod ikke helt hvorfor de skrev det, siden jeg er på Tinder for å elske et menneske. Men så ser jeg profilen deres. And then it made sense. Er det en ting jeg har lært i livet, så er det å aldri dra til en lege hvor plantene de har i kontoret er døde. Klarer de ikke å holde planten levende? Hvordan skal jeg forvente at de skal holde meg levende? De sier du er hva du spiser, og jeg elsker sushi. Betyr det at jeg er helt rå? Dette tror jeg må være den verste Tinder-byen jeg har vært borte i, sånn helt seriøst. Det er 3 dårlige vitser på rad. Er det én ting jeg har lært i livet, så er det å aldri dra til en lege hvor planten er død. For da er det sånn, å, jeg klarer ikke til å være på planten, jeg klarer ikke til å være på et menneske. Altså, jeg skjønner at man kan synes det er gøy, men det er ikke gøy. Det er faktisk kjempeteit. Du drar jo ikke på et legestudie for å lære om planter, hva i helvete? Å nei, du er ikke rå fordi du spiser sushi. Kanskje du heller, Magnus, burde gå på en vitseskole i stedet for å være miljøarbeider. Har i en alder av 28 begynt å spille i coverband og spille fotball. Usikker på om det er en 13 år forsinket ungdomstid eller en 13 år fremskyndt midtlivskrise. Det var veldig gøy. Å gud. Her har du min humor. Veldig, veldig min humor. Er her for å rehabilitere en gammel tommelskade. Swipe. Wow. Tenk hvor mye av kjønnsorganet ditt jeg har plass til i munnen. Det burde jo egentlig være en jente som har det her i Tinder-bioen sin, da. Jeg bare tenker av å få plass en fitte i kjeften, liksom. Eller? Da fikk han meg til å tenke på det, det er ikke greit. Vi tar noen øl i sola, etterfylt av en bytur. Stikk hjem til meg for litt kjedelig misjonær. Du ringer 2 uker senere og forteller at du har blitt gravid. Vi gjør hva som er lurt og gifter oss om 4 måneder. Snoppen kaller vi Jonas, og han blir mobba gjennom skolen fordi foreldrene møttes på Tinder. Men går ut med toppkarakterer. Han begynner på MIT, jeg vet ikke hva det er, og får sommerjobb for Google, hvor de leverer ris til landsbyer ved hjelp av satellitt. Jeg forventer en litt annen slutt enn det her, egentlig. Jeg har båt, så jeg kan gjøre deg våt. 2 grunner til å date meg. Du kommer til å være den attraktive. Vær så snill. Det jeg synes var veldig gøy med denne var at før jeg forandret bioen min til «Hei, vil du være med i en serie?» så hadde jeg akkurat den samme bioen. Bra mann. «Will not turn down an opportunity to eat food.» Same. Brunne øyne. Caramel. Liker å trene, men jeg er så lat på det. Liker å kjøre langt. Elsker kake.
forelsket i livet. Elsker en gutt med brune øyne. Ung, rik og dannet prins søker vakker ung prinsesse for eventyr sammen. Vedkommende bør være presentabel i kjoler med blonder og pastellfarger, kapabel til å medvirke i å styre halve kongeriket og være glad i å ri hest. Det er også høyt ønsket at de kan synge Disney-duetter sammen med prinsen på åpen gate, og at de også kan konsumere edle dråper med begge hender. Plusspoeng hvis de har like fæl humor som prinsen selv, og lese dette med Knut Risan sin stemme fra 3 minutter til Askepott. Vedkommende bør være... Ok dere, det var videoen. Jeg synes det her var kjempegøy, og vil veldig gjerne lage flere deler av det her. Jeg vil skrive i kommentarfeltet om dere er geared på det, så skal jeg finne enda flere, enda kulere og enda bedre til neste gang. Men jeg håper hvertfall at dere likte denne videoen her. Hvis dere gjorde det, husk å gi en tommel opp. Snakkes vi i neste video.